stiller opp til start der, og så går det ut så det suser. Ja. Altså, jeg fikk bilen opp, og jeg tenkte, yes! Det var som om den hadde motor. Så... Og velkommen til Gympodden, den joviale podd- og videokassen for deg som glad i trening, ernæring og den aktive livsstilen. Godt krydra med Norges sterkeste gjester og digresjoner med trøkk i. I dag har vi tatt turen til Vestfold fylke. Vi sitter i Stokke, vi sitter i lokalene til Proteinfabrikken. Her har vi vært før, Fredrik. Ja, det har vi. Og Fredrik. By. Min med, eller min makker. Poddvert, har man maks bak han, han som filmer det, han som kløpper det. Bra jobb forresten, bra jobb med det. Tusen takk. Og jeg heter da Lasse Matberg. Og Fredrik, har du vært nå på gymmen det siste? Du, det har jeg. Du skjønner det, når vi kom hit til Stokke i dag, så møtte vi opp utenfor Borgeskogen treningssenter. Ja, vi hadde jo avtalt da å ha i innspilling. Og da... Det første som møter oss er at det er et helt politikorps som står og venter på oss. Ja, stod kanskje ikke og ventet på oss, men det var uniformerte politibiler. Stemmer. Det var veldig mange spreke mennesker kledd opp for trening. Yes. Og vi spør hva er det som skjer her. Nei, de skulle ha, en sånn crossfit-lignende... konkurranse dem ja. Imellom for å måle litt krefter seg imellom da, i, i Vestfold politidistrikt ja. Ish, noe sånt. Så de spurte oss, har dere lyst til å være med? Ja, og da svarte de selvfølgelig ja. Ja, vi gjorde det. Og den økta der, den satt spor. Ja, og den ble filmet i sin helhet. Fredrik har kløppet den litt ned. Yes. Og den legger ut på Gympodden sin YouTube-kanal. Så det bare å gå inn og se den da. Så hvis vi begynner å flir og så hoster vi til litt, det er for at lungene våre har kjørt seg såpass hardt i dag. Jeg tror kanskje det var den tyngste økta jeg har hatt i år. Ja. Men da kan vi bare gå rett til dagens tema. Ja, det kan du. Og det er Norges sterkeste bestemor. Og så skal vi snakke litt om strong woman. Har du noen erfaring med å ha en veldig sterk bestemor? Nei, det har jeg ikke. Mine bestemødre, altså mormor og farmor, de var jo sprek nok dem, men det er jo ingen av dem som, så vidt jeg husker, var spesielt opptatt av trening, opptatt av helse, ja. Men oss bestemødre generelt, de... Trener de så mye da? Jeg vet ikke, men kanskje de hadde litt sånn gårds... gårdslivet? Ja, så de var jo veldig aktive på hjemmebane og sånn, men herre var jo kanskje en generasjon eller to tilbake. Ja. Så de var, hadde liksom ikke kløppekort på, eller medlemskap på et treningsstudio, og de trente jo på hjemmebane, eller var aktive på hjemmebane. Det gjør de absolutt. Og så sa du strong woman. Ja. Og det har jeg ikke sett på TV, tror jeg. Når vi har hatt research, så har jeg jo selvfølgelig sett en masse klipp, men før det, for, men det er jo fordi at jeg føler jo strong, vi sier strong woman, men strong man er jo også en sånn nisje, men jeg har jo sett noen stevner der, og jeg husker jo TV 2 var jo kjempeflink til å vise mye strong man events, og det har vi jo snakket om tidligere på podden med Egil, men og jeg er spent på å høre litt hvordan strong woman miljøet er i Norge. Og ikke minst bedre kjent med kanskje den tydeligste deltakeren der, og den sterkeste, ikke minst. Jeg gleder meg veldig til å høre historien til vår gjest, og egentlig med det så kan vi bare kjøre en liten intro. Ja, lett oss bli bedre kjent med henne, Fredrik. Ja. Dagens gjest ble født i 1968 på Arendal sykehus. Det er faktisk så lenge siden at det bygget ikke lenger finnes. Uansett, hun hadde en stødig og sunn oppvekst med mor, far og lillebror. Hun trivdes godt på Sørlandet helt til hun fant kjærligheten og flyttet nordvestover til Stokke. Som 34-åring måtte hun igjennom en ryggoperasjon, og det var ikke før etter denne operasjonen at hun begynte å trene. Hun falt for de tunge og spektakulære øvelsene, og hun begynte aktivt å oppsøke strongman-miljøet. Og uten noen idrettsbakgrunn er hun 6 ganger Norges sterkeste dame. Bravo! Deltatt i verdens sterkeste 5 gang, Europas sterkeste 3 gang, og deltatt på Arnold Sport Festival 5 gang.
I 2015 slo hun Jill Mills 13 år gamle verdensrekord i atlasstein med 137,4 kilo. I 2016 satt hun ny verdensrekord i lastebiltrekk på 14,5 tonn. Ryktene sier at uten hun hadde ikke Strong Woman på verdensbasis vært det samme som i dag. Hun mor til 6, 2 biologiske, resten stebarn og fosterbarn, bestemor til 4. Og med det ønsker vi Norges sterkeste bestemor velkommen, Kikki Berli Johnsen! Wow! Ja, det samme sier vi! Wow! Hvordan var det å få Memory Lane? Jo, det her var jo rått. Ja, ja. Ja, du jo rå. Jeg blir litt sånn satt ut. Nei, blir du det? Ja, det sånn at du tenker på ting du har gjort og oppnått, ikke minst? Nei, men jeg tenker jo egentlig ikke på det jeg holder på med. Nei. Nei. For det jo bare meg. Ja, du bare koser deg. Ja. Ja. Det liksom, jeg skulle til å si, den lille kjendisstatusen jeg måtte ha ute i det, det sånn, den jo bare rar. Ja. Føler du at du tar det litt fint? Nei. Nei. Men jeg føler jo ikke... Altså når jeg treffer folk ute der som liksom, wow, the legend Kikki, ja. Så blir jeg litt sånn, hvem er du snakker om? Ja, men du klarer også å ta det imot det. Og... Ja, det gjør jeg jo, for jeg skjønner jo at det har en betydning for sporten. Mm. Og senest for et par dager siden så fikk jeg en kommentar på Instagram. Ja. På liksom, å Kikki, altså på engelsk da. Ja. Altså jeg husker jeg fangirlet så inderlig over det på VM i 2018. Ja. Og så ble jeg sånn, wow, og jeg syntes det var stort å møte deg. Sånn. Nei, men du har jo virkelig satt spor etter deg, så folk ser jo på deg som et forbilde og inspirasjon, det er jeg helt sikker på. Rare mennesker. Mm. Nei, det synes jeg absolutt ikke. Uansett, har du vært på gymmet det siste? Oh yes. Ja, ja oh, det yes. ante oss. Ja. Hva gjorde du da? Nei, og hvor var du ikke minst? Jeg var på Borgeskogen treningssenter. Ja. Ja, for det driver du lag med mannen din. Det driver jeg sammen med Egil. Ja. Og der skulle jeg ned og egentlig gjøre en podcast med dere. Ja. Hva skjedde? Og så plutselig så får jeg beskjed om at nei, Lasse og Fredrik, de skal ut og gjøre en sinnssyk crossfit-økt. Ja, stemme med så, politiet. Ja. Mm. Så da ble det et challenge? Ja. Ja, så da var det en sånn mulighet til å utfordre Lasse i litt sånn morsomme ting. Ja, og, ja. Og vi skal komme tilbake til helt til slutten av episoden, hva din challenge er. Men Kikki, du må jo ta med oss igjennom, for jeg ser jo for meg at, eller vi ser oss ja. For oss at du har vært kjempeaktiv helt siden du var en liten unge, og klarer å stå på to fota. Var det litt sånn, eller? Ifølge mamma så var jeg aktiv. Ja, sprang rundt og begynte å løfte tunge ting ganske fort, eller? Nei. Ikke? Ikke det, jeg vet. Men altså, jeg har alltid vært litt sånn guttejente. Jeg er oppvokst på landet. Ja, på gård, eller? Nei. 100 meter unna besteforeldrene mine sin gård. Ja, så du sprang mye mellom da? Ja. Ja, og det var jo bare gårder der oppe. Altså, jeg er oppvokst på landet med bare gutter. Rundt meg, det var ingen jenter i bygda. Nei. Jeg var eneste jenta. Ja. Bygda er jo knytt litt av 100 innbyggere på den tid. Hvor er her det? Det er på utsida av Grimstad. Det er bygd som heter Kroken. Oi, det var nusselig navn. Det er veldig nusselig navn. Ja. Og altså, jeg klatret jo i trær og ramlet ut for fjell og klatret ut av vinduet fordi jeg og fetteren min skulle stikke av og opp på det høyeste fjellet som jeg ikke fikk lov å gå på. Nå. Så det gjorde vi jo. Ja, ja, selvfølgelig. Og da måtte vi jo tilbake på det rommet jeg klatret ut av vinduet på. Skjønner. Vi bruker jo også spør om når fikk du ditt første medlemskap på gymmet, og det bruker som regel å treffe i tidsperioden her da. Kanskje mellom konfirmasjonsalder og i starten av 20-årene. Mm. Men det var ikke tilfelle for deg, eller? Det var overhovedet ikke tilfelle. Nei. Det må jo ha vært 2004. Oi, da hopper vi veldig frem. Ja. Hvor gammel er du da? Steingammel. Men i starten av 20-årene, hva gjorde du da av aktiviteter? Nei, i starten av 20-årene var jeg gammel. Var du det? Ja, jeg ble jo mamma da jeg var 18. Ah, du ble tidlig mor, ja. Ja, og så var jeg samboer, hadde stebarn, og så var jeg veldig husmor. Ja. Fryktelig husmor. Ja. Og når jeg ser bilder av meg selv,
da, ja. Så var jeg gammel. Å, kan vi få se? Sånn, jeg tror det som ligger ute, så er jeg kjedru en gang. Oh, ja, så du tok ikke hensyn til, hva skal jeg si da, egne premisser først? Du, da var det familie ja. Og... Veldig familie. Ja. Eller hadde du et forhold til styrketrening? Altså, hadde du noen venner som var trenet styrke? Altså, hva var ditt bilde på det? Nei, vet du at jeg hadde ikke noen venner som holdt på med det. Nei. Men fra jeg var en 15-16 så hadde jeg en enorm svakhet for fribryting. Det var en sånn sykt lidenskap. Ja, og se på det selv, eller? Ja, og se på det. Ja. Og jeg var enormt fascinert av de utøverne som var muskuløse. De som ikke var feite, og bare var masse, masse skuespill. Mm. Men de som var muskuløse og masse skuespill. Ja. Så jeg har jo alltid syns at muskler, godt trente mennesker, er pent. Ja, og fascinerende kanskje? Ja. Ja. Vi sa jo innledende at du begynte å trene styrke fra etter en ryggoperasjon når du var 34 år. Ja. Mm. Jeg fikk vel opp øynene litt for det, for Egil hadde sluttet å røyke. Røyket han før? Oh yes. Så Egil, for å belønne seg selv, så hadde han kjøpt en benk med bøystativ på, og så hadde han kjøpt en stang og en curlstang, det var jo kjempeviktig. Curls for the girls, yes. Og så hadde han innredet et rom i kjelleren. Oi, så han sa bli med ned i kjelleren min, som han drev å trene på. Så første gangen jeg var oppe hos Egil, altså han bodde jo på Nordmøre, jeg bodde i Kristiansand, og så måtte han jo vise det her gymmet. Og så husker jeg, prøvde meg litt sånn, det var bare for å se hva det var for noe. Og så reiste jeg hjem, og så reiste jeg og kjøpte et sånn handelssett. Gjorde du det? Yes, sånn i koffert, med stang. Nei. Og så huseskiver som du kunne sette på. For din egen del, eller for å imponere egen? Nei, for min egen del. For da skulle liksom jeg begynne å trene. Ja. Så jeg begynte å trene litt i forkant av operasjonen. Ok. Ja. Så den dagen jeg ble trilt inn, jeg ble operert på en tirsdag i november, mener jeg på det var. Så ville jeg ikke bli trilt inn på operasjonssalen, jeg ville gå inn. Og da fikk jeg beskjed av legen, som sto en sånn liten iraner som sto foran meg, står og peker opp meg. Du vil aldri kunne trene igjen. Oi. Og så husker jeg, tenkte jeg, fuck you. Sa du høyt eller inni deg? Jeg tror kanskje jeg sa det høyt. Jeg var litt sånn småsusete. Ja, skjønner. Og så skulle jeg inn og sjekke hvordan jeg var etter 6 uker, og fjerne sting. Og da kommer jeg inn på legekontoret uten krykker, og liksom, ja, men da var jo frøken Berlig fortsatt. Ja. Kommer du inn uten krykker? Så forklarer jeg at, ja, men det har jeg ikke brukt. Jeg har jo ikke vondt. Jeg har jo begynt å trene igjen. Allerede? Har du begynt å trene igjen? Er det fysioterapiprogrammet? Nei. Jeg har begynt å trene. Jeg kjører knebøy i kjelleren med mannen. Ja, men det gjorde jeg. Var det det du gjorde? Herregud. Råsprekt. Men så bra. Ja. Ja, det funket jo. Det funket så bra at det er all ære til Kristiansand sykehus for jobben. Kristiansund sykehus for jobben de gjorde. For etter operasjonen, når jeg var tilbake igjen i treningsrommet sammen med Egil, så torde jeg jo å slippe meg løs. Altså, jeg torde jo å begynne å løfte. Ja. Jeg har første treningsdagboka min. Ja. Det var en sånn liten oransje sak. Ja. Vanlig notisbok. Ja, ja. Hvor jeg blant annet skrev at jeg klarte ikke 40 kilo i markløft. Oi. Jeg synes det er så kult. Jeg sleit med 20 kilo stanger i knebøy. Ja. Og det er så gøy. Ja, men alle starter en plass. Ja, alle starter en plass. Det er jo akkurat det man gjør. Mm. Og så tok det jo ikke veldig lange tider før jeg var superhektet. Ja. Jeg synes det var veldig gøy, og jeg responderte, altså kroppen min responderte. Mm. Ble du sterk raskt, eller? Nei, vet du, jeg tror ikke, altså, for jeg våget jo ikke utfordre meg selv på den måten. Nei. Men du var jo gode pedagogiske hender i forhold til at Egil var sikkert med deg, da. Ja, ja. Ja. Men
likevel, altså jeg hadde jo litt den veldig mange kvinner har, liksom er ikke sterk nok. Nei. Jeg får ikke det til. Nemlig. Og det det mange kvinner som har dessverre. Ja. Så, men altså jeg så det jo på muskulatur. Rumpa begynte jo, det begynte jo å bli en rumpe. Mhm. Jeg har triceps som vokste veldig, veldig fort. Mm. Og det synes jeg var kjempekult. Mm. Altså jeg har jo gått rundt med stramme triceps i evighet. Og så var det jo veldig mye bygging. Altså jeg husker om jeg hadde Body og Flex Magazine og sånt liggende på kjøkkenbordet. Ja, det har jeg jo snakket om før. Det var jo selv det. Og det ble jo testet ut diverse snodige oppskrifter for å få i seg nok protein. Mm. Så, ja, du var på den, så du sørget for å få i deg proteinene. Ja. Ja. Selv om jeg kanskje har vært litt mer opptatt av mat. Mm. Og prøve å spise mest mulig riktig. Ja. Så har jeg, altså... tilskudd som kreatin og protein liksom helt har vært i bunnen. Mm. Ja. Mm. Men du begynte å trene styrke og fikk kjærlighet for det. Vi sa jo litt i innledningen at du også fikk kjærlighet for strongman. Nei, det tok sitt tid. Nei, gjorde du det? Yes, jeg var først innom styrkeløft. Oh. Det var det, ja. Yes. Og da må jeg spørre, fikk du ditt første medlemskap på et gym i herreperioden av livet ditt? Det må ha vært for noe... Jeg tror faktisk vi må til styrkeløft da. Ja. Ja? Hva heter styrkeløftklubben? Den heter Frena AK. Frena AK, all right. Frena Atletklubb. Så der, ja. Kjempested. Mm. Ja. Eksisterer det en dag i dag? Ja. Bra. Det. Har du noen kontakt med dem? Ikke annet enn på Facebook. Mm. Nei. Men det var et kjempested, kjempefolk å bli tatt imot da. Ja. Som, altså vi kom jo dit og trodde vi var... ganske bra, ja. Og ble jo bare så parkert. Ikke sant? Det var liksom, kaller du deg der en markløft? Å oh, ja, ok. Sånn. Men lærte masse, og lærte jo veldig mye viktigheten av å trene opp rundt operasjonssted. Nemlig. Ja. Sånt noe. Mm. Så jeg har timesvis på ryggheven. Å, oh, jeg har det, ja. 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 Det er... Men på hele tidspunktet i livet, var det fokus på å bare kose deg på trening, eller var det fokus på å bli sterkere, eller var det fokus på å se at kroppen forandret seg litt i positiv retning? Du sier at du fikk rumpe, og du fikk litt markerte hender og sånn. Ja, hva var drivkraften bak her? Jeg tror det var en kombinasjon. Ja. Altså, jeg digget jo å se muskler. Mm. Følte deg bedre som menneske? Ja. Lettere til sinns? Ja, det gjorde jeg. Ja. Men jeg likte jo veldig godt å bli sterkere, og jeg var jo superfrustrert at jeg ikke ble sterkere fortere. Mm. Ja, for det tar tid. Ja, og jeg er jo egentlig ikke veldig tålmodig når det kommer til sånne ting. Jeg vil det skal skje nå. Ja. Men i en styrkeløfteklubb så er det jo kanskje litt fokus på konkurranse. Ja. Var det noen som, Kiki, nå er det på tide... Pusha deg. Kiki, nå er det på tide at du kanskje... Og ja da. Ok, og hva sa Kiki da? Kiki hev seg med på styrkeløftkonkurranse. Selvfølgelig gjorde han det. Ja. Ja, hvordan gikk det? Din første konkurranse. Helt drevet. Oh, ja. Hvor var din første konkurranse? Det var jo i klubblokalene. Hjemmebane? Ja. Mm-hmm. Om jeg hadde 70 eller 75 kilo i markløft, og så hadde jeg vel rundt 40 i benk. Ja. Kanskje 40, jeg tror ikke det var så mye engang. Og det var jo langt ifra, for det var en som heter Annette som trente der. Hun var jo kjempesterk. Ja. Og hun var jo halvparten så stor som meg. Ikke sant? Så jeg ville jo bli som Annette. Men skjønte du da at du, på grunn av din, hva skal jeg si, størrelse, hadde anlegg for å faktisk vise Annette Kamm som var sjefen? Nei. Nei? Det gjorde jeg. Men det var liksom en ting med styrkeløft, selv om jeg liker styrkeløft, jeg digger å se styrkeløft, jeg er inderlig fascinert av måten de trener på, konkurrerer på, alt sånt, så var det ikke noe for meg. Jeg holdt jo på med styrkeløft mye fordi Egil holdt på med det, fordi vi hadde miljøet, og så satt vel og leste på treningsforum på nett, hvor jeg oppdaget at
Men jeg oppdaget at kvinner holdt på med det her. Oi. Og det var en sånn, og norske kvinner ja. Holdt på med det her. Og det var en sånn, wow, jeg husker jeg var alene hjemme, og var helt sånn, Egil kom hjem fra jobb, og jeg var helt sånn, Egil, jeg skal prøve strong woman. Ja. Og Egil er helt unik. Ja. For han var sånn, ja, det skal du. Ikke sant? Så han støttet deg 100% ja. Fra første gangen du sa settinga høyt. Ja, så bra. Han kom hjem med to jerrykanner av metall, med sånn skarp metallkant i håndtaket, vet du. Det skulle liksom være farmers. Mm. Det de vondeste farmersene jeg noensinne har gått med. Og så kom han hjem med et dekk. Ja. Sannsynligvis et stort traktordekk. Mm. Og jeg, altså, veldig sånn klisjé. Jeg pleier å si at jeg forelsket meg i sporten i første velte. Oi, hvor er det, ja? Ja. For det var en, altså den opplevelsen av å klare dekket føltes jo kjempesvært. Mm. Ja, det ser jo litt voldsomt ut da. Ja. Ja. Jeg er ikke sikker på vekta på det. Nei, hva tror du? Jeg tror det kan ha vært rundt 150. Mm. Men den opplevelsen av å faktisk få det til. Mm. Ja, selv. Alene. Ikke sant. Med. Dame. For jeg husker jeg sto etterpå liksom, jeg er helt sånn, åh, det her! Og da fant jeg Strong Woman. Mm. Og så var jeg da med i mitt første Norges sterkeste i 2006. Da møtte jeg Rikard Skog for første gang. Ja. Han har vært gjest på Gympodden. Yes. Det var hans sin første konkurranse. Nei, var det det? Han snakket om den på, i episoden med dere. Så artig at dere møttes første gangen der da. Og jeg pleier jo ikke å få hakeslepp av menn. Fordi jeg vant til store menn. Ja. Min pappa på 2,04 meter. Så... Ja, ja. Men Rikard Skog derimot, han gjorde inntrykk. Rikard kom inn og jeg kjente haka min da. Da til gulvet. Hvorfor? Og så sto Silje ved sin kona til Rikard. Ja. Da kjæresten sto ved siden og kikket opp meg med det blikket. Oi! Ja, Egil er... Jeg tror han bare satt og flirte av. Men hva som var så fascinerende med Rikard? Vet du, det var størrelsen på gutten. Ja, for han er voksen. Ja, men han var liksom så... Og også den auraen av selvtillit som han har. Men du klinket til med en solid andreplass i ditt første NM. Ja. Og da ble du, fikk du... Blod. Da var jeg jo supergira. Ja, blod på tarn og... Altså, da hadde jeg blitt mamma, jeg hadde blitt mamma i mai. Ja. Unnskyld, du ble mamma i mai og stilt på Strong Woman-konkurranse... I november. Ok. Det er sterkt, ass. Det er sterkt. Ja. Kom på andreplass. Ja. Langt unna førsteplassen? Det vet jeg ikke. Nei, det husker jeg ikke. Nei, det tenkte jeg ikke på da. Nei, du var bare så ja. Ja, happy for det. Så. Og så bestemte du deg for å trene veldig dedikert fra den gangen. Veldig. Ja. Og hadde det veldig gøy. Ja. Vi trente rundt i forskjellige lover. Ja. Sånn lett... Dette var jo på Nordvestlandet. Mm. Mye vind og... Sånt, og lover som ikke var tette. Så det var mye trening med boblejakke, eller? Det var mye kalde treninger. Ja. Som klister i kulle, liksom prøver å få liv i klistret. Og... Rikard Skog snakket jo om det samme. Ja. Nere i sånne kjeller, og du, vi kommer sikkert dit også. Nei, det har jeg faktisk ikke vært. Å nei, det har jeg ikke, nei. Nei. Så, ja, det var litt... Primitivt, med andre ord. Det høres ut som du bygger like mye karakter som du bygger muskler på treningene dine. Du lærer deg i hvert fall ikke, eller du lærer deg å være fornøyd med de tingene du får. Ja, ikke sant? Ikke forvente å få et varmt treningssenter. Mm. Jeg husker det var rart å komme inn på treningssenteret sånn innimellom. Ja. Litt sånn, oi, det er jo lys og varme og vann. Det er do. Men var det ingen som hadde liksom dedikert strongman-utstyr eller sånn arena å trene på? Nei, men utstyret var der. Nei, men jeg mener en arena å trene på? Vi var jo kjempelykkelig når vi fikk en love. Ja. Altså, det var sånn, alternativet var jo å trene ute. Mm. Og på Nordmøre hvor de har kanskje en uke med, hvor det ikke blåser, hvor det kanskje er litt varme, så hadde du lyst til å trene inne. Ja, visst. Men det var ikke noe sånn annet miljø i Norge som du visste at, ok, der. Nei, det var... Der var det i hvert fall indørs treningssenter, eller treningsfasiliteter. Nei, for vet du, jeg tror veldig mange, ettersom jeg husker veldig mange rundt omkring i landet, hadde de forholdene. Mm. Så altså, vi som var
vi som var tidlig ute i denne sporten i Norge, vi startet litt sånn tøft. Ja, men det får være grenser da. Her jo så rocky som du får det. Ja. Når du sier vi nå, hvem var det du var der med? Jeg var sammen med Egil. Dere to? Stort sett, ja, og så var det, altså på Nordmøre der, så var det noen. Det var, altså... Ja, men jeg flirer litt for at det et spesielt romantiske forhold du beskriver. Jo, det har jo vært fantastisk. Altså, ja, i gode og onde dager. Ja. Ja, men jeg har jo en mann som, han støtter jo opp så opp under det jeg gjør. Og han liker å gjøre det selv. Ja. Ja, og han har jo alltid vært sånn at, når jeg forteller at jeg, altså som, det jeg fortalte, at jeg hadde lyst til å prøve det her. Man kommer hjem med dekk. Han fikser lastebil for meg når jeg har lyst til å holde på med det. Altså, jeg tror egentlig jeg har fått mer strongman-utstyr enn blomster. Ja, men for deg, ja, for deg så virker det som det var det du ønsket deg, som Fredrik sier. Ja. Men, du, men samtidig så var det jo mamma her. Ja. Hvor var ungen oppe i alt? Vilja har vært med hele veien. Ja. Første gangen hun var på gym, så var hun 10 dager gammel. Sånn der, ja. Da satt hun i bilstolen sin. Ja. Og var godt pakket inn og sov gjennom hele økta. Ja. Og så har hun vært med hele veien. Ja. Du sa at du fikk blod på tann etter den NM-deltagelsen og den andre plassen. Og begynte å trene mer dedikert oppimot neste. Ja, og neste har jo, altså på den tiden så kom neste litt som hvem som gadde arrangere en konkurranse. Åja, ja. Hvor mange år brukte du på å få din første plass? Den kom ikke før i 2012. Åja, så du måtte trene noen år for å få den, ja. Men imellom der så har jo jeg pensjonert meg. Hadde du det? Ja, for da vi kom så langt som i slutten av 2007, begynnelsen av 2008, så var vi 2-3 kvinner igjen i Norge som holdt på med det her. Okay. Og det er ganske kjedelig den du er så få. Ja, liksom, du kan like godt bare, liksom, her har du din pokal, her har du din, og så kan vi bare ha det. Ja. Var du best på det tidspunktet? Nei, nei. Det var jeg ikke. Nei. Så er pensjonerte meg. Ja. Du la opp? Ja, jeg la opp. Startet sent og ga deg tidlig? Ja, ja, veldig. Det var fort gjort. Det var det? Ja. Og så i 2012 satt jeg og kikket på tidligere nevnte treningsforum. Det var noen som klagde fryktelig på at Norges sterkste kvinne var så tungt. Og da ble det liksom, ok, skal det være Norges sterkste kvinne? Og ingen har fortalt meg om det her. Så jeg leste på den tråden, og da var det 100 kilo i markløft. Ja, og du trent med 120, eller? Minst. Oi! Og så, det var liksom, det var alt for tungt. Ja. Og så var det 50 kilo i stokk, og det var alt for tungt. Så da stakk det en sånn liten fane i meg igjen. Ja, nu. Sånn liksom, ok, men da begynner jeg å trene, så sier jeg ingenting om at jeg skal være med. Ok. Så jeg trente kult i 5 uker. Da startet konkurransen? Ja. Og så reiste jeg til Kristiansand, hvor den ble holdt, og vant. Overlegent. Ikke overlegent. Jeg slåss med en crossfit-jente. Ja. Som jeg tror jeg slo med, var det 1 poeng? Oi. Vi var superjevnt hele veien. Ja. Og etter det så har jeg jo, altså jeg har jo 10-årsjubileum i år, sånn tilbake igjen. 2012, og nå er vi 2022. Ja. Hva er dine styrker og svakheter? Markløft og press er mine svakheter. Så selv om jeg har 190 i markløft, så og du har såpass, ja. Så fortsatt en svakhet. Wow. Så, hvordan var det å være med i VM? Det er fantastisk. Ja. Ja, hvordan er nivået der? Det er skyhøyt. Ja. Men du biter jo godt ifra deg det også. Jeg gjør jo det. Ja. I 2021 så fikk du jo en plassering som du kanskje ikke er helt fornøyd med. Ja. Kan du ta med oss fra start til slutt i det mesterskapet, eller? Ja. Ja. Det kan jeg. Du kommer dit. Hvordan er formen? Jeg kommer dit og jeg har trent, for da har vi jo vært gjennom masse lockdowns. Ja, da hadde korona. Ja, det har jo vært, korona har jo stengt ned verden. Og hva har du gjort under koronaen? Jeg har trent. Ja, det tror jeg på. Jeg har trent mye, jeg har trent målrettet. Ja. Og jeg har vært ekstremt fokusert. Så du er godt forberedt? Veldig forberedt. Og jeg var så klar, og jeg gleder meg så sinnssykt til å treffe folk igjen som ikke jeg har sett siden
november 2019. Ikke sant. Og hvor var det arrangert? Det Daytona, Florida. Oi, så det var liksom ikke kort reis heller? Nei. og øvelsene hadde vi jo visst om i 7 måneder. Oh, ja. Så jeg har jo fått trent godt på de. Mm. Oi. Det er jo veldig kjekt, og så slipper du... Ja, det pleier ikke å være så langt. Normalt så det altså, 2 til 3 måneder før. Ja. Men han skulle liksom være snill med oss sånn, i tilfelle USA åpner igjen, i tilfelle verden åpner, så skulle vi få lov å trene på det. Ikke sant. Og jeg visste at jeg ville slite med stokk. For der var det 80 kilo for reps over hodet. Mm. Det liksom ikke min ting. Nei. Men jeg jobbet hardt for å prøve å få det til. Mm. Siste ukene før konkurransen så gikk jeg bort og fikk en eller annen sånn au i skuldra, som gjorde at hver gang jeg presset så fikk jeg kjempevondt. Så kjennelig. Og så var det biljoke. Biljoke. Kuleste øvelsen i historien. Der har de tatt han som arrangerer Official Strongman Games. Ja. Han har fått tak i 4 gamle bobler. Ja. Hvor mye veier de da? De veide plass mellom 260 og 270 kilo. Ja, skalle og rammer. Ja. Mm. Og inni der har han da montert en yoke. Ja. Så høver vi opp av takluka. Yes! Sikkert så artig. Og det var så gøy. Ja. Og jeg var litt bekymret, for jeg har ikke gått med så tung yoke før. Nei. Jeg hadde løsnet det på trening. Mhm. Og så testet jeg det på dagen før altså, når vi registrerte oss. Ja. Så fikk jeg testet og liksom stilt inn høyda. Ja. Og så fikk jeg en greit opp av bakken. Mm. Så tenkte jeg meg selv, ok, men da går det. Må bare legge til her at her var Kiki 52 år, altså. Det skal sies. Yes. Det skal sies. Mm. Ja. Var du din gamleste? Nei. Nei, det var vel ei... Nei, jo, det var jeg. Ja. Nei, det er feil. Det er ei som var eldre enn meg. Ja. Ja. Hun bare kom ikke til finalen. Nei, ikke sant. Men ja, men ja. Men joken, altså jeg stiller opp til start der, og så går det jo så det suser. Ja. Altså jeg fikk bilen opp, og jeg tenkte, yes! Det var som om den hadde motor. Ja. Så, det var dag 1, da hadde vi bare 2 øvelser. Mm. Dag 2 startet vi med markløft. Ja. Den markløftstigen. En ladder igjen, eller? Ja. Ja. Følte jeg gjorde det kjempegreit. Mhm. Og så hadde vi en sånn carry and drag øvelse, mm. hvor 80 kilo sandsekk og 80 kilo husaffelstein skulle løpes med 20 meter, slenges på en slede, og så skulle sleden dras tilbake. Mm. Husaffelstein, det er en sånn uhemselig kloss av en bauta, ja. Som ikke egentlig får plass i favna di. Nei. Som, jeg har sett det her på film, og det ser jo bare helt håpløst ut. Ja. Ikke det digg, og så er det jo tungt også. Det er kjempedigg. Ja, men får du pust når du heller den foran brystet? Pustet, det gjør du etterpå. Åh, jeg trekker pusten. Ja, men det ser helt forferdelig ut. Ja, men jo, jeg liker det. Ja, du gjør det? Ja, jeg er rar nok. Du liker følelsen. Ja. Ja. Altså, det er en øvelse jeg er god på. Ja. Ja. Så, altså, sånn som den carry and drag medleyen er liksom, det er sånne ting som jeg er god på. Ja. Mm. Alt hvor jeg må bevege meg er jeg flink på. Og hvordan gikk den øvelsen da? Den vant jeg. Hei! Se her! Så, men da liksom, jeg skulle trekke tilbake igjen den sleden, så kjente jeg på at oi, nå går jeg tom. Nå er jeg syret så heftig i beina at det er ikke mulig å bevege meg med. Ja. Så jeg ser på videoen fra det trekket at 5 meter før så er det litt sånn et øyeblikk så tenker jeg ikke at jeg gidder ikke mer. Ja. Og så røkker jeg den av gårde. Mm. Og så fikk jeg jo ikke puste. Mm. Så jeg måtte jo bare komme ut, og alle skulle jo liksom over meg, for det her gikk fort. Ja. Det jeg gjorde. Ja. Ja. Så alle skulle over meg, gratulere meg, klemme på meg, og jeg var helt sånn, jeg får ikke puste, jeg klarer ikke puste, jeg var ferdig med å få det angstanfallet, fordi jeg ikke fikk puste. Oi. Så jeg løper ut av arenaen, noen sånne stygge videoer av meg, hvor liksom jeg bare dytter folk vekk. Og så fikk jeg med meg pusten der ute igjen. Ja. Og så hører jeg jo siste hit går ut. Så jeg måtte jo inn og sjekke. Ja, for du måtte jo se om noen som slo tida di. For du har fått med deg at du ledet og gjorde det godt. Jeg fikk med meg at jeg hadde en kjempetid. Mm. Husker du tida? Nei, det gjør jeg ikke. Hvor langt var det? Det var 15 meter hver. Ja. Så det blir jo altså først
plukke opp sandsekken, ja. Løpe 20 meter, 20 meter tilbake. Ja. 20. Ja. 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 Masse. Mm. Alt for mange meter. Ja. Du går inn og kikker på det hitet. Mm. Så nesten var jeg inn og sjekket det hitet, og da fant jeg ut at jeg vunnet. Så da jublet jeg jo veldig lite ja, elegant. Ja. og det var dag to. Mm. Og da visste jo jeg at jeg var i finalen. Ja. Oi, var det en god følelse? Det var helt fantastisk. Oh. Og så, når du har vært da i finalen, eller du er ferdig med dag to, mm. Så gjør de noen endringer i poeng. Ja. Så jeg klatret fra 7. plass til 4. plass. Og da visste jeg jo at jeg kunne ta pallen. Ja. Så det la jo masse press på meg selv. Mm. Og det var et uttalt mål før du reiste til Florida, eller? Veldig. Pallen? Yes. Mm. Fortrinsvis toppen. Ok. Mm. Fikk du koblet av, og fikk du sove i natta? Lite. Mm. Ok. Ja. Og så var det opp tidlig og på arenaen dagen etter. Mm. Og jeg elsker jo arenaen. Mm. Jeg elsker å konkurrere, så det var jo helt greit. Mm. Første øvelse var sandsekkkasting. Oi. Hvor seks sekker var det vel. Hvor tung var det? Fra 9 til 16 kilo. Mm. Skal kastes 4 meter opp. Ja, og over. En sånn stang, ja. Og bakover da. Ja. Mm. Har du øvd mye på det, eller? Ja, ja. Og det er en øvelse jeg normalt er veldig flink i. Ja. Og på trening så har jeg av alle fantastiske ting pleid. Når jeg kaster den, så roper jeg «pop!». Oh, ja. Okay. Og det funker ja. Men det glemte. Jeg manglet i hvert fall den siste sekken. Jeg fikk ikke den over. Mm. Du gjorde ikke den da? Nei det, akkurat det du snakket om, her er faktisk skjett. Der du strever med den siste sandsekken ja. Fordi du har tid til å gå og hente den igjen ja. Og prøve på nytt mm-hmm. Og jeg, når jeg så på det så tenkte jeg at dere der klarer du egentlig ja. Det var min jeg første tanke yes. hmm. Men når du står og kaster om igjen og om igjen, den er så altså den ja, suger energi ut av deg. Ja, da begynner det å bli tungt. Var det en hand, var det begge? To handskast ja. Mm-hmm. Så tredjeplass mener jeg på i den øvelsen ja. Og så var det kom en av mine absolutt favoritter, og det er Atlas Stein. Mm. Og det er den øvelsen vant det. Mm. Ja. Hvor mange var steiner var det? 6. Startvekta? 60. Og opp. Siste 135. Åh, oh, steik. Kom an, lett. Så den vant det. Kult! Ja. Og da er det nok en sånn elegant danserunde, ja, ja. Eller hva man kaller det. Ja. Så, og da var det jo å gå og vente på resultatene. Mm. Mm. Og så får man beskjed om 4. plass. Ikke sant. Jeg mener på det var 3,5 poeng fra pallen. Mm. I etterkant. Mm. Der og da så regnte jeg ikke på det. Men nei. I etterkant så har jeg jo funnet ut at hvis jeg hadde vært 1 sekund kjappere på sekkene, mm. altså kastet, mm. ja. Eller... Hvis jeg bare hadde vært litt kjappere mellom markløftstengene, så hadde jeg vært på 3. plass. Og den var bitter. Men det som er så fryktelig rart var at i 2017 kom jeg på 4. plass. Mm. Og jeg var så lykkelig. Ja. Jeg var så inderlig lykkelig for at jeg kom. Altså, du feiret den. Kiki fra Norge kom på 4. plass i VM. Mm. Ja. Så jeg feiret jo så heftig. Ja. Og så kommer jeg på 4. plass i 2021, mm. og så er jeg så bitter. Ja. Og så, ikke det at de 3 jentene som kom på pallen ikke fortjente det, mm. for de var jo råsterke. Men du visste at du kanskje... Jeg visste, jeg hadde 2 øvelseseire, jeg hadde liksom 2 andreplasser, 1 tredjeplass. Du beit godt ifra deg? Ja. Hva tar du med videre fra deg da? At jeg skal jo ikke på 4. plass igjen. Minst på 3. Ikke sant? Og ja, så nå, du kikker fremover. Ja. I år er det 2022. Ja. Det er det VM i år. Ja. Skal du dit? Oh yes. Ok! Når er det? Det er, skal vi se, det 12. til 14. eller 13. Ja, i midten av november. Ja. Hvor det skal være den? Daytona Beach. Hvordan er det typisk treningsuke for deg da, når du skal ha oppkjøring til VM i november? Starter veldig ofte uka mi med en pressdag. Ja. Og så er dag nummer 2 er veldig ofte markløft. Ja. Og det er en ren markløftdag med litt bakside.
lov. Ja. Og så har jeg veldig ofte treningsfri på onsdag. Mm. Ja. Og så på torsdag så er vi tilbake til bøy. Beinstyrke, sete-styrke. Og så har jeg, altså, jeg har ikke bein som bygges sånn som jeg vil de skal bygges. Mm. Ja. Altså, her kommer kroppsbyggeren inn igjen. Ja. Fordi det, altså, jeg har masse muskulatur i beina, men det svepet jeg har fått, det har jeg liksom fått på forsiden av låret, ikke på utsiden. Skjønner. Ulempen med lang igjen. Ikke sant. Og ikke være en sjåa. Mm. Ja. Ja, en lørdag og søndag da. Og da har vi øvelsedag. Ja, og det er det gøyeste. Ja. Oh, ja, ikke sant. Ja, for det går du gjennom litt sånn strong woman. Da går jeg gjerne gjennom alle 5-6 øvelsene på en dag. Med full innsats. Ja, hvordan er belastningen der? Er det 70% av maks? Er det 80%? Det går litt på dagsform. Skjønner. Ja. Hvis jeg har en dag som er tung, så kjører jeg ikke tungt. Nei. Og hvis jeg har en dag som jeg føler meg som superwoman, så kjører jeg jo supertungt. Ja. Ja. Så, skjønner. Sånn at Clint, coachen min, forteller meg at du kikker neste uke, så chill. Ja, forstår. Så. Vi har jo snakket med CrossFit-utøvere som er på ferietur, og de har alltid et hoppetau med i bagasjen. Det er ikke bare å ha en atlasstein med i handbagasjen på fly. Du sliter litt med det. Ja, du gjør jo det. Da ble det jo overvekt for flere tusen kroner. Ja. Så hvordan løser du det når du er på farten og på reis, og vet ikke, har foredrag, eller på jobbreise, eller besøker slektinger, eller whatever? Altså, jeg prøver å finne et gym. Ja, du gjør det. Så lenge jeg får gjort den vanlige gymtreningen min, så er det greit. Ikke sant. Og hva gjør du da på gymmet? Nei, da, nå når jeg nettopp har vært opp Nordmøre, så trente jeg markløft den ene dagen, ja. Og så hadde jeg pressøkt. Ikke sant? Og da er det litt benkpress, skulderpress. Nei, da er det litt, altså denne gangen så var det egentlig bare restøkt som jeg ikke rakk, altså med ting jeg ikke rakk hjemme, så da var det ren pumpeøkt. Ikke sant? Og det var litt godt. Ja. Det er litt godt å være bygger av og til. Ja, ja. Så da er det litt fleksing i speil da. Sånn, ikke si det til noen. Nei, vi skal ikke si det til noen. Opps, så bare havna her på podcasten. Hvis du ser litt tilbake da, hva er det du ønsket at du visste da, når du var begynt i Strong Woman-karrieren din, som du vet nå i dag? Jeg tror nok, hvis jeg skulle fortelle Kiki anno 2006-2007, at jeg ville skulle være mer tålmodig. Og presse meg selv mer. Ja. Men samtidig så har du jo styret unna skadet bank i bordet, ja. Så du har jo vært tålmodig også da. Ja. For det går jo litt hand i hand dere der. Ja. Ok, da gjør vi oss klar for Gympoddens nye faste spalte, som egentlig ikke er så ny lenger. Topp tre. Ja. Kiki, hvilke tre matvarer har du bestandig på kjøkkenet ditt? Egg, paprika og yoghurt, faktisk. Det var en ny trio. Det var det, gitt. Ja. Hvilke tre ting har du bestandig i gymbaggen? Der har jeg alltid håndleddstøtter. Ja. Det er en sånn ting jeg har. Jeg har en mouthpiece. Ikke tannbeskytter, men en mouthpiece. Hva gjør den mouthpiecen? Den dytter underkjeven min litt fram, sånn at jeg puster litt bedre. Oi, interessant. Ja. Hva var det siste? Det siste må være magnesium. Ja. Kalk. Flytende. Flytende magnesium. Yes. Ja. Men vi har to spørsmål til som vi bestandig bruker å spørre gjestene våre. Og det er, hva er ditt beste helsetips? Beste helsetips? Må være i aktivitet. Så enkelt kan det sies. Og hva er ditt beste treningstips? Ha det gøy på trening. Ja. Ja. Det er derfor vi starter med det. Fordi det er gøy. Bra. Så bra, da tror jeg vi nærmer oss 10 kjappe. Du får 2 alternativ, og så må du svare så fort du klarer. Før du tenker nesten. Og så hørte jeg Egil fikk beskjed om få ord. Ja, han er jo en mann med masse ord. Da lo jeg så holdt på å kjøre vei. Men jeg er helt sikker på at du klarer det kanskje både raskere og bedre enn Egil. Er du klar? Jo, yes. Proteinshake eller proteinbar? Åja, vi stoppet allerede. Og så lett. Proteinbar. Big 100. All right. Dagens reklame. Tren med pulsklokk eller ikke? Med. Hjemmetrening eller tren på gym? Gym. Jogging eller svømming? Å,
herregud. Ja. Det må jo bli svømming siden jeg hater å jogge. En sykkel og svømming da? Sykkel. Ja. Lassebiltrekk eller atlasstein? Herregud, dere er slemme. Nei. Lastebiltrekk. Kaffe eller te? Te. Trener med musikk på øret eller uten? Musikk på gymmet. Mm, godt svar. Lag mat selv eller take away? Lag mat selv. Energidrikk eller kaffe? Ingen av delene. Ingen? Mm. Oh, nei. Er du ikke på koffeinrøsje? Nei. Så du tar ikke noen form for koffein i konkurranse eller? Nei. Mm. Stokke eller Arendal? Stokke. Kaliber gym eller Borgeskogen treningssenter? Du, den er slem. Borgeskogen treningssenter. Ja, unnskyld, Kaliber. Ja. Tren med eller uten Egil? Med. Atlasstein eller Apollos Aksel? Atlasstein. PR eller pump? Pump. Og kveldstund eller morgenstund? Kveld. Farmers walk eller joke? Joke. Lære bort eller lære noe nytt? Den var jo teit. Lære noe nytt. Generell oppvarming eller spesifikk oppvarming? Spesifikk. Gå tur i skogen eller gå tur på fjellet? Skog. Tøy ut eller reise rett hjem etter trening? Reiser rett hjem. Lasse eller Fredrik? Altså, nå har jeg hørt så mange Fredrik. Lasse! Yes, endelig! Der satt den, takk. Har du hørt så mange Fredrik? Ja, for de to episodene jeg har hørt, så har det vært Fredrik. Så der? Ja, ja. Fikk du der. Grattis. Og siste, trappa eller heisen? Trappa. Bra. Bra. Både oppover og nedover? Oh, yes. Ja, jeg har lyst til å si at jeg koser meg veldig, eller vi har koset oss veldig med å henge med dere her på, utenfor Borgeskogen treningssenter. Mm. Vet du at jeg synes det ble en veldig fin dag, selv om det ble litt annerledes enn vi hadde planlagt. Ja, vi snakker jo litt om dagen her, og det er jo den challengen som vi har virret gjennom. Ja. Og hva var challengen? Og den var? Du skulle trekke lastebil. Jeg skulle trekke lastebil? Ti tonn. Men ti tonn. Så hadde Lasse skadet seg. Ja, jeg sliter litt med en finger, sånn at det var ikke tau. Ja, du skulle ikke trekke. Hva kaller det? Normalt så trekker vi jo med harness and rope, eller sele og tau. Sele og tau. I dag var det kun sele. I dag hadde vi bare sele. Ja. Og hvis du lurer på hvordan det gikk, så er det bare å gå inn på challengen vår på YouTube, har en egen YouTube-kanal som heter Gympodden, og det ligger den sikkert høyt opp, for de har sikkert fått masse treff. Jeg forstår også. Det er Lasse mot Kikke da, om å trekke den lassebilen raskest mulig, over 20 meter. 20 meter, 10 tonn. Ja. Tusen takk for at dere ville ha med. Ja. Selvfølgelig. Det jo, skulle jo bare mangle. Vi har jo hatt det på radaren ganske lenge, og nå kom vi endelig hit og fikk besøk det. Det var bra. Og jeg mistenker at vi kommer til å komme tilbake også. Og med det... Og med det så takker vi for følge igjen. Tusen takk, Kiki, for den fine praten. Fredrik, takk for at du satt her og holdt oss alle med selskap. Selv takk. Og kjære lytter, kjære sjåer, tusen hjertelig takk for at du har følt med. Ny episode hver torsdag klokka 6 på Gjenhør og Gjensyn. Ha det. Ha det.